Ja, bank i bordet. Da går kamera, vær så god. Jeg er på TV-sju. Ok. Skal vi ta opp? Ja, så vi tar vel alt. Det er vel ikke noe å svare på. Men må det stå der? Er det... Ja, det er helt morsomt. En, to, tre. I posten en dag med tilbud om en fin digital kamera. Det vil jeg sikkert ha, da blir jeg sikkert glad. Så jeg dro ned i sjappa, men hjelpa, jeg fikk jo et kamerahus uten optikk. Så jeg skvatt litt av, jeg skulle turn sound. Du skjønner, da må du ha et zoomobjektiv, og da må du ha en fotostativ, og da må du ha, og det er litt svinefort, fotoveste, veste, fotobag og to ekstra minnekort. Så må du ha ryggsekk og laptop. Tip-top, laptop, kriser og blåmatt. Nei, mamma, to takk, kriser. Nei, nei, ja takk, to takk, whisky og isvann. Og så må du ha både undervannshus. Og så må du ha både PC og mus. Og så må du ha backup på skrivet. Og så på akrobateri. Takk skal du ha, og var akkurat i ferd med å gå derifra, at jeg selv gjerne sa. Det har noe skikkelig skrive. Skrive på jakken, det må du ha. Skal du ha bilder i album, og da må det bli en helt ny totalsum. Men la seg skrive, og la seg farge toner, og da koster det helt dritt 50 kroner. Og så må du ha backup og slik. Og så må du se og forandre i gear, og kjøpe deg skikkelig backup og harddisk. Og jeg var på vei mot nærmeste bardisk. Og små! Slik har det blitt, vi har fått en sjukdom. Vi ikke blir kvitt, og det er ingen fare. Og du blir sprøyt til gal. Så nå er det bare spørsmål om tid før det kommer en hacker som gjør seg litt flid. For å si det sånn, stjer det hele vårt olje. Og da må du få deg jobb på en gård. Og da må du hamstre mat for et år. Og da må du lære deg med kule land. Musikerhumor er noe av det beste som er. Kontrabass er Knerten Kampfjord. Dobro, Knut Fem, det er meg. Terje Kjellen på banjo. Einar Olav Larsen på fele. Øystein Sunde på sanger.